Ok, da er vi endelig klare for Q&A og trekning av giveaway-premien. Giveaway-premien er, som du sikkert vet, en Knudsen Kicker gympose gymbag. Veldig kjekk å ha. Plass til gymtøy, svømmetøy, alt mulig. Men med i den lille baggen så følger du også med litt klistremerker og armbånd. Så du får også det med på med premien. Så vil jeg bare si tusen takk for alle spørsmålene. Jeg får ikke rekt dessverre å svare på alle spørsmålene, men dere som har sendt spørsmål, dere er med i trekningen uansett. Så ja. Spørsmål nummer 1 er fra Samuel, og han spør, har du kjæreste? Å nei, det har jeg ikke. Jeg har ikke hatt kjæreste på sånn 5 år, kanskje. Så det begynner å bli en stund siden. Så spør Tarjei, hvorfor er Liverpool bedre enn City? Altså, City er jo bedre. Det var i hvert fall vunnet Premier League. Det var ikke Liverpool. Ja, nå har jeg Liverpool vunnet Champions League, og det er jo ikke City. Så jeg tar, vi sier at de er like i går, ok? Gaute, har du trent med et organisert lag før? Å ja, det har jeg faktisk. En gang når jeg skulle filme med Mjøndalen, så var det sånn at de hadde trening først, og så trengte de en til å være med på en sånn forsvarsøvelse, og da fikk jeg lov til å være med, og det var veldig kult. Trening til Bud IL, som er langt opp i nord, som er ved siden av Molde. For jeg var på campingen der, og så var jeg på fotballbanen, og så var det et lag som trente, og så spurte jeg meg om jeg hadde lyst til å være med. Så det var kult, selv om det ligger i 5. divisjon, så det var faktisk litt gøy. Jeg var jo også inne i Drammen, som da ligger i Drammen, så det var jo veldig kult å få være der i Drammen. Det var jo utrolig kult. Fikk trene med dem og ja, kult. Så spør Rolf, liker du Drammen eller Uvdal best? Og jeg bor jo i nærheten av Uvdal. Jeg bor jo i kommunen deres og så videre, men så har jeg da bodd i Drammen i 1 år. Jeg skal jo bo 1 år til i Drammen, som du sikkert vet. Jeg flytter om en 2 ukers tid. Så jeg er veldig usikker. Jeg trivde så veldig godt i Drammen da. Og så, jeg føler meg ganske hjemme her da, på Rødberg. Så jeg vet ikke, det er så vanskelig. Drammen, kanskje Uvdal, jeg vet ikke. Så spør Gedde Jolo, eller hva hvordan uttales, beklager. Hva liker du best av Spania eller Brasil? Og jeg har jo hatt spansk på ungdomsskolen, så jeg lærte litt spansk. For eksempel me gusta el jugador el fútbol, og så videre. Jeg liker Brasil landet. Jeg har sett en del dokumentarfilmer om brasiliansk fotball og så videre, så ja, jeg sier sånn 50-50 på den nå. Ja. Så spør Gang on Fortnite, når startet du med fotball? Og jeg startet med fotball i 2013, så det er for... Nei, vent da. Nei, unnskyld, 2012 var det, beklager. Jeg begynte ute i gården her hjemme, og begynte å trikse litt og sparke litt, og så ja, begynte det faktisk. Jeg var ikke interessert i fotball før, og så bare begynte jeg her ute, og så kom interessen etter hvert. Så spør Ole Petter, som har vært med i noen av mine videoer nå. Favorittmålet i profesjonell fotball, favorittøyeblikk i profesjonell fotball, og favorittkamp i profesjonell fotballkamp. Jeg bare elsker sånne kule mål, som går i tverrligger og inn, og stang inn, og ja, alt sånn der mål med fart, liksom. Men min favoritt er John McKinn sitt mål mot Sheffield Wednesday, så søk det opp på YouTube. Og favorittøyeblikk i profesjonell fotball, det var jo selvfølgelig når City vant Premier League i 2011-2012-sesongen, når Aguero skåret på overtid 3-2. Det er mitt favorittøyeblikk. Og så er det da favorittkamp. Jeg beklager, Ole Petter, men min favorittkamp er da City 6-1 mot United. Jeg beklager. Ellers så har vi jo selvfølgelig... Og selvfølgelig når jeg var i Manchester, når jeg så City mot Chelsea 1-0. Fordi jeg var der, og det var jo spesiell opplevelse, så den også blir med på favorittlista. Yes. Så spør Amado, hvorfor startet du med YouTube, og var det noe som inspirerte deg? Veldig bra spørsmål. Jeg startet med YouTube fordi jeg fikk tips om det. Jeg fikk så rett og slett spørsmål, og folk sa at Sigurd, du må bare begynne med YouTube. Fordi jeg la ut filmer på Instagram, og når jeg var i ballbingen, så filmet jeg at jeg sparket fotball. Og så mente jeg at Sigurd, du må starte med YouTube, fordi da kan mange flere se deg. Og det tipset fikk jeg tilbake i 2013, og så tenkte jeg, vet du hva, jeg venter litt til jeg blir litt mer sånn, ja, til jeg kan redigere og litt sånn, fordi det gjorde jeg bare på telefonen før, eller på iPaden, så det ble ikke så bra, liksom. Så jeg startet da med YouTube 2 år senere. Det var noe som inspirerte meg, ja. Det var jo sånn rett før jeg begynte med YouTube, så så jeg på Free Kickers fra Tyskland. De inspirerte meg veldig til å begynne å filme og så videre. Og så fikk jeg da etter hvert sansen for F2, som jeg da oppdaget i det jeg begynte med YouTube. Og så kommer selvfølgelig da ChrisMD, som da er et av mine største YouTube-forbilder.
Og så kom jeg da selvfølgelig Anders Solum, som jeg har filmet med, som da måtte inspirert meg enda mer til å drive med litt mer sånn norsk, fordi jeg filmet først på engelsk og så videre, og så ja, ble jeg litt mer inspirert til å begynne på norsk. For jeg følte at det ble mye enklere. Så spør Sander, han spør om litt forskjellig. Han spør, hvorfor startet du med fotball? Det var for at jeg plutselig bare ble interessert. Jeg aner ikke hva som skjedde, men jeg liksom, det bare sa pang, og så var jeg interessert i fotball. Så sånn kan det gå. Hva liker du best av pizza eller taco? Åh, jeg jo glad i alt. Jeg glad i alt slags mat, jeg. Sånn 50-50, for jeg liker glad i pizza som taco. Så, ja. Pizza-taco, kan vi si. Taco-pizza, kan vi si det? Ja. Hva liker du best av fotball eller Drammen? Oi, da. Fotball. Ja, men jeg liker også Drammen, da. Selvfølgelig. Så spør Odin, liker du City eller Mjøndalen best? Og jeg er jo halvt mjøndaling, det vil si at min fars slekt er fra Mjøndalen, så jeg er jo på en måte fra Drammensområdet og Mjøndalsområdet. Jeg er jo fra den siden, egentlig. Siden jeg er på de fleste Mjøndalen-kampene og så videre, så sier jeg Mjøndalen, jeg. Altså, i norsk fotball, det er vanskelig, vet du. Altså, dere må ikke stille så vanskelig spørsmål. Det blir sånn. Så spør Gamesquad, hvor lenge har du likt City? Jeg har egentlig likt City siden jeg var nyfødt. Så, ja, jeg har bare ikke vært interessert i fotball, men City har jeg fått likt hele tiden. Så, ja, helt siden jeg var født. Så det vil si at i 21 år har jeg likt City. Så spør Ben Coyce Tottenham, spiller du FIFA? Og ja, jeg spiller FIFA. Jeg har bare ikke spilt på en stund nå, fordi jeg har jobbet litt, jeg har drivet litt med YouTube. Altså, jeg spilte FIFA litt på skolen, det var ikke så ofte jeg gjorde det nede i Drammen. Men hvis det noen av dere som bor i nærheten av Drammen, og dere har FIFA, så tar jeg gjerne en utfordring. Det gjør jeg. Så spør min gode venn Jonas, hva det du liker best med YouTube, og hvorfor startet du? Det jeg liker best med YouTube er dere, dere som ser på. Det er liksom, stå opp en dag og tenke at, i dag skal jeg filme noe, i dag skal jeg legge ut noe, for dere til å se på, liksom. Det er liksom dere jeg tenker på, når jeg er ute og filmer og redigerer og tenker på at, nå skal jeg lage noe til dere, som dere vil se på. Så det er helt utrolig. Og hvorfor startet du? Jo, fordi folk lurte meg å kunne begynne med YouTube. Og det er jeg glad for. Så det motiverer meg hver eneste dag, det er deres respons på mine videoer, som da motiverer meg til å fortsette. Så jeg kommer til å fortsette i mange år fremover. Ja, det er dobbelt. Ja, jeg tror ikke jeg skal uttale det høyt. Han spør om litt flere spørsmål. Hva din favorittspiller gjennom tidene? Oi, det er Pelé, selvfølgelig. Jeg har sett filmen Pelé, det er en veldig bra film. Måten han på en måte, fra å være en sånn fattig gutt til å bli liksom en av verdens beste fotballspillere gjennom tidene, er helt utrolig. Så, ja. Pelé er min favorittspiller gjennom tidene. Absolutt. Hvem din favoritt-youtuber? Jeg har tre stykker som jeg ser på ganske ofte, og det da ChrisMD. Det da da ChrisMD. Og så har vi da Anders Solum, og så en til. Hvem var det igjen da? Jo, den tredje jo selvfølgelig en ny YouTuber som jeg har fått sansen for nå, og det farbror. Han kul, og han skal jeg møte i høst, så gleder jeg til det. Altså, jeg jo veldig glad i mat. Jeg liker å lage mat selv faktisk. Når jeg da har seinvakt på jobben og alene hjemme, så lager jeg meg mat. Og det, så da går det igjen pasta eller fisk. Så i hvert fall pasta og fisk jeg veldig glad i. Det som veldig, veldig glad i. Spaghetti og makaroni og ja. Så spør Norgarn YouTube, hvor kunne du velge hvilken som helst posisjon og lag du kunne spilt for? Hva hadde du valgt? Oi. Altså, jeg har jo finnet ut nå at jeg ikke er noen sånn typisk fotballspiller og så videre. Men jeg liker å spille midtbane eller spiss. Og hvilket lag? Oi. Det måtte vært sånn der 8. divisjonsklubb som trenger litt støtte, liksom. Det er vanskelig. Jeg aner ikke, så jeg beklager. Jeg aner ikke hva slags lag jeg ville spille på. Så spør Andreas Knudsen, hva det beste med å gå på skole i Drammen? Det er mye. Det beste, det var selvfølgelig at da fikk jeg jobbe med YouTube så mye jeg ville. Da fikk jeg muligheten til å på en måte bygge på drømmene og bygge på målene mine og på en måte bygge meg opp skikkelig og bli bedre og bli bedre på redigering og filming og hele pakka. Fikk jeg et spørsmål av Jonas på Snapchat, og han spør, hvorfor heier du på et så dårlig lag som City? Hvorfor heier du på et så dårlig lag som City? Ja, det var et godt spørsmål.
Altså, det spørsmålet har jeg fått ganske ofte, faktisk. Fordi jeg kjenner en del Liverpool-fans og Manu-fans rundt omkring, og de spør meg hele tiden sånn, Sigurd, hvorfor heier du på det møkkalaget City? Jeg skal si det, jeg heier på det laget fordi jeg heier på City. Fordi jeg heier på City. Så spør Espen, og han sendte da spørsmål via Snapchat. Og han spør, hvem liker du best av Pogba eller Salah? Og når jeg skal velge ut mellom dem, altså jeg liker Pogba, fordi han har veldig bra skudd, han har veldig bra mål. Også Salah, han god til å drible, han god til å skyte på kort hold, og så videre. Så jeg sier egentlig bare Pogba, fordi jeg bare elsker de skuddene hans. Nå hadde jo Salah et fint mål mot Chelsea, da, men Pogba er liksom, han god, han liker. Han begynte jeg å se på når han var i Juventus. Han kjempegod. Fordi jeg fikk et spørsmål fra Anders Holubay via telefon, eller via... Han spør, hvordan er livet og dagene på Rødberg? Jo takk, det er veldig bra. Det er jo beste hjemmested i verden. Hvordan er været oppe i dalen? Så akkurat nå så regner det her da. Jeg skulle jo bort på vanetur, og så begynner det bare å regne. Så jeg bare filmer Q&A nå. Et lag i Eliteserien utenom Mjøndalen, hvis du skulle sagt et, det er jo selvfølgelig Rosenborg. Hvem ellers? Hva tror du om Sogndals mulighet for opprykk? Det tror jeg faktisk at de gjør. Jeg kjenner jo folk derfra, så jeg håper at de bruker det. At du kan skaffe deg PlayStation 4? Nei. Aldri livet. Kanskje. Nei, ikke nå i hvert fall. Vurderer å skaffe deg en lønnet målmann eller ballhunter? Ja, hvis det noen som vil være frivillig keeper eller frivillig ballhunter, så betaler jeg selvfølgelig. Nei, jeg tror det. Jeg gjør ikke det enda. Det gjør jeg ikke. Du står og utvikler ferdigheter i spill, og så du kan spille for et fotballlag som driver organisert. Nei, jeg har jo merket at jeg ikke er sånn typisk fotballspiller, så jeg er litt sånn... Jeg liker bare å spille med venner og drive med YouTube og så videre. Så ja, jeg er ikke noen sånn typisk fotballspiller. Men hvis jeg hadde fått muligheten før, altså når jeg var sånn 15 år, så hadde jeg gjort det. Hvis jeg da ikke hadde drive med YouTube, så tror jeg faktisk at jeg hadde blitt fotballspiller. Så spør jeg Erlend, hvor gammel er du? Og det er det mange som har spurt om før. Og jeg er faktisk 21 år. Det er ingen som tror på meg, faktisk. Noen mener at jeg ser som en 16-åring. Ja, jeg er jo kanskje det. Men jeg er faktisk 21 år. Jeg ble 21 år nå i sommer. Så jeg er født i 1998. Så ja, jeg er 21 år. Det er ingen som tror på meg, men jeg er faktisk 21. Sånn, da har jeg lagt alle navnelappene oppi den lille skåla her. Da er det sånn at nå skal jeg bare rote litt her. Og så trekker vi igjen. Vinneren. Er... Skal vi si det? Gratulerer til Odin! Du har vunnet da... Det er varmt. Gjemte premien bort her. Knudsen Kicker. Gympose Gymbag. Og det følger også med klistermerke og armbånd. Så gratulerer til deg, Odin. Du har vunnet giveaway-premien din. Gratulerer. Så da sier jeg bare takk for at du så på denne videoen. Takk til alle spørsmål jeg fikk inn. Det setter jeg veldig stor pris på. Husk at det kommer flere giveaways senere, så hvis du ikke vant i dag, så kan du vinne en gang senere. Jeg kan love dere at det kommer flere giveaways etter hvert. Så da sier jeg bare like, kommenter, abonner, og så ses vi i neste video. Takk for at du så på.